Er du klar? Ja. Kjør. Ok. Hei, hei. Vil du at jeg skal pakke varene for deg? Nei, jeg gjør det selv. Ja. Vi har fått mange tilskuere til kamp i morgen. Ja. Og vi har solgt sesongkort. Ja. Og pakket mye varer. Og hatt mange gode samtaler. Det er sant. Det er sant. Okay. Kutt kamp klokka tre. Klokka tre! I morgen smeller det klokka tre. I morgen klokka tre. Ja, tre. Ja. Skal du ha sesongkort? Jeg tenkte det. Ja. Altså, det blir veldig spennende å følge med hvordan det går i år. Jeg hører det er et bra lag. Det har jeg hørt.